Hei, mitt kjære, fine venn. Det Trond Strømli her igjen. Vet du hva? Det et tema som mer populært enn noe annet. Hei, mitt kjære, fine venn. Det Trond Strømli her igjen. Når jeg lager disse her YouTube-filmene mine, så det et tema som hele tiden mer populært enn noe annet som jeg lager. Og det dette her spørsmålene om hva det vi kan gjøre i livene våre akkurat nå for å snu følelsene våre rundt? Hva det vi kan gjøre for å ta oss akkurat nå fra å føle oss deppa og ulykkelige til å bli lykkelige? Hvordan kan vi snu følelsene våre? Det er noe som så mange lurer på. Og jeg poster noe her på YouTube om akkurat dette her, så får jeg mye mer kommentarer og liker enn om noe annet jeg poster. Og i dag så har jeg lyst til å snakke litt videre med deg om dette her med hvordan vi snur følelsene våre rundt. Det så ofte vi opplever, ikke sant? At vi kan våkne opp om morgenen, og så kan vi føle oss litt dårlig. Eller det noen som snakker til oss på en dårlig måte, ikke sant? Og så kan vi ta med oss den følelsen gjennom resten av dagen. Og så skulle vi gjerne ønske at vi bare kunne ta et skritt tilbake fra livene våre, ikke sant? Og så bare begynne å føle oss bra i stedet. Bare la det som har skjedd ligge, og så i stedet bevege oss videre i livet med ekte glede og latter. Ikke sant? Og i dag så skal jeg lære deg en sånn teknikk som bare tar noen få minutter, og som du kan bruke i ditt liv akkurat der hvor du nå. Og det sånn at mange tenker det at hvis jeg begynner med mindfulness, så kommer jeg sikkert aldri til å oppleve å ha dårlige dager, ikke sant? Jeg kommer aldri til å ta meg nær av noe som folk sier til meg, og jeg skulle ønske det var sånn, ikke sant? Men det ikke sant. Uansett hvor god du blir til å ha kontroll over følelsene dine, så kommer du iblant til å oppleve at du blir litt sånn slått i bakken. Det bare sånn livet ikke sant? Og når vi føler oss dårlig, Så det sånn at vi også begynner å forme kroppen vår. Vi begynner å holde kroppen vår som om ting ikke fungerer i livet vårt. Du kan se det, ikke sant, på en person med en gang, at en person føler seg deprimert eller ikke så veldig selvsikker. Fordi da begynner vi å synke sammen, ikke sant? Mens en person som lykkelig og selvsikker, den skyter seg selv opp litt. Den ser litt mer klar. Ikke det sant? Og det en av mine favorittsitater fra munken Tietnet. Han sier at noen ganger så smiler jeg fordi jeg lykkelig, mens andre ganger så jeg lykkelig fordi jeg smiler. Og dette det jeg har lyst til å snakke med deg om i dag. Og det at når vi ulykkelige og vi holder kroppen vår på en måte som hvor hele kroppen vår sier at jeg ulykkelig, så sender kroppen vår, den sender alle disse ulykkelige hormonene, ikke sant, opp og ned i hjernen vår. Og så ender vi opp med bare å føle oss dårligere og dårligere og dårligere. Og måten å komme ut av dette det også å begynne å oppføre oss som om vi lykkelige og fornøyde med oss selv og glade og selvsikre. Selv om vi kanskje ikke føler oss sånn akkurat da. Og det jeg har lyst til å vise deg nå, det at jeg vil at du bare skal sette deg opp, og så vil jeg at du bare lukker øynene, og så kjenner du etter hvordan du føler deg akkurat da. Kanskje du føler deg litt dårlig. Kanskje du føler deg litt neffor, eller kanskje du føler deg litt usikker. Bare kjenn etter. Ok. Og så vil jeg nå at du skal ta hendene dine opp, og så vil jeg at du bare skal begynne å klappe. Skuldrene bakover. Smil. Og så sier du til deg selv, sier du ikke til deg selv, men du sier noe mens du klapper, så vil jeg at du sier ja, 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 ja. Hvordan føler du deg nå? Kan du kjenne at du litt lettere i kroppen allerede?
Nå har vi endret, ikke sant? Hvordan vi føler oss akkurat nå. Vi har gitt oss selv litt mer energi. Vi har gitt oss selv litt mer pågangsmot. Og dette her, det sånn som vi forandrer humøret vårt på noen få sekunder. Jeg håper at du synes denne filmen var bra. Og hvis du gjorde det, så håper jeg at du har lyst til å klikke på liker. Og jeg håper at du har lyst til å legge inn en kommentar under filmen. Og fortelle meg hva det var som traff deg i dag. Og hvis du har fått denne filmen på mail, så kan du også bare svare på den mailen. Og fortelle meg hva du synes i dag om filmen. Under filmen her i dag, så legger jeg med en link til et gratis kurs som jeg holder nå om dagen, hvor jeg skal lære deg enda mer om hvordan du kan skru på ekte lykke og ekte selvtillit i ditt liv. Og jeg skal vise deg hvordan det er mye lettere enn det du tror. Klikk på linken under og meld deg på kurset nå med en gang, og så ses vi. Tusen takk for at du kom og så på i dag, og jeg så gleder jeg meg til å snakke med deg i tiden som kommer. Ha det bra da!